I disse dager så rulles vaksinen mot koronaviruset ut i hele Europa og hele verden for den saks skyld, og det er mange som har spørsmål. De lurer på om de får den beste vaksinen, får de en B-vaksine, er den god nok, og hva med alle bivirkningene? Disse tingene skal vi gå gjennom i denne videoen og finne ut av hvilken koronavaksine som er best for deg. Du har sikkert hørt tallene 65% effektiv, 95% effektiv. Du har hørt om bivirkninger i Sverige og at helsepersoner blir hjemme fra jobb. Det er en vaksine for de eldre, det er en annen for de yngre. Alle disse tingene her gjør folk usikre og skeptiske til vaksinering. Men det skal vi straks se at det ikke er noen grunn til. Det er egentlig to hovedtyper av koronavaksiner på markedet akkurat nå. De to mRNA-vaksinene fra henholdsvis Pfizer og Moderna, og denne virusvektorvaksinen fra AstraZeneca/Oxford. Likheten mellom disse vaksinene er at de alle gir kroppen din genetisk informasjon om koronaviruset, og får kroppen din til å produsere en liten bit av koronaviruset, som immunforsvaret ditt kan reagere på og gi deg immunitet. De vaksinene fra Moderna og Pfizer gir kroppen mRNA, som da cellene dine omdanner til dette spike-proteinet, som immunforsvaret reagerer på. AstraZeneca sin vaksine tar en liten omvei, den gir ikke deg RNA, men DNA, og dette DNA-et omformes til mRNA i kroppen din, og derfra så er det de samme trinnene som for mRNA-vaksinene. Og at vaksinen gir deg DNA, det skal du ikke være redd for. Det er på samme måte at du blir smittet med et virus som er et DNA-virus, for eksempel herpesvirus eller adenovirus, som er vanlige virus, og disse overfører også DNA til kroppen din. Det har ingenting å si. Dette er ikke DNA som forblir i kroppen din. Det har vært mye snakk om at AstraZeneca sin vaksine ikke er like effektiv som Pfizer sin, og det har fått mange til å tro at de kanskje får en B-vaksine hvis de får tilbud om AstraZeneca sin vaksine. Man har snakket om at AstraZeneca sin bare har 70% effektivitet, mens Pfizer sin har 95% effektivitet. Men hva betyr egentlig disse tallene? Hvor kommer disse tallene fra? Hva betyr det at en vaksine er 95% effektiv kontra en vaksine som er 70% effektiv? For å fortelle dere det, så skal jeg bruke tallene fra de studiene som er tilgjengelige, og det vi har tall på, det er studiene fra Pfizer sin utprøving av vaksinen og AstraZeneca sin. I Pfizer-studien så hadde de over 36 000 deltakere som de delte i to grupper, omtrent 18 000 personer i hver gruppe. Den ene gruppen fikk den ordentlige Pfizer-vaksinen som gis i form av to doser med tre ukers mellomrom, mens den andre gruppen bare fikk en placebo-vaksine, kanskje bare saltvann. Og så fulgte man opp disse deltakerne for å se hvem som ble syk av covid-sykdom. Og i den gruppen som hadde blitt vaksinert, ut av de 18.198 deltakerne, så var det 8 personer som utviklet koronavirussykdom. Så det betyr at risikoen for å bli syk med koronaviruset, selv om du har fått vaksinen fra Pfizer, er 8 over 18.198, det vil si 0,044%, altså svært lav risiko i den populasjonen der for å bli smittet med koronaviruset hvis du har fått den virkelige vaksinen. I den andre gruppen, som kun fikk en placebo-vaksine, så var antallet syke på 162 ut av 18.325. Og det betyr at i den populasjonen, hvis du ikke fikk noen vaksine, eller hvis du bare fikk en placebo-vaksine, så var risikoen for å bli syk med koronaviruset på 0,88%, altså betydelig høyere risiko. Og 95%, hva er det for noe? Jo, det er jo det at dette tallet, 0,044%, som var da risikoen for å bli syk hvis du har fått vaksinen, den er 95% lavere enn det andre risikotallet, nemlig 0,88. Så du får en relativ risikoreduksjon på 95% dersom du får Pfizer-vaksinen. I hvert fall så var det slik i den populasjonen som vaksinen ble prøvd ut i. Hvis vi så går over til studien til AstraZeneca, så ser vi at den var betydelig mindre. De hadde kun 12 000 deltakere, i underkant av 6 000 i hver gruppe. Og den gruppen som fikk AstraZeneca-vaksinen, altså den virkelige vaksinen, i den gruppen så var det 30 ut av 5 807 som likevel ble syke med koronavirus.
viruset, så det betyr at risikoen for å bli syk med koronaviruset, I hvert fall I den populasjonen der, hvis du har fått vaksinen, på 0,516%. Og I den andre gruppen, de som bare hadde fått placebo, der var det 101 ut av 5829 deltakere som ble syke med koronaviruset, slik at risikoen for å få koronavirussykdom, hvis du ikke var vaksinert I den studien, var på 1,73%. Og hvis vi da sammenligner disse to tallene, så ser vi at 0,516% 70% lavere enn 1,73%. Så I denne studien så fikk de som hadde fått vaksinen en risikoreduksjon for å bli syk av koronaviruset på 70% dersom de hadde fått vaksinen. Så det her disse tallene på henholdsvis 70% og 95% kommer fra, altså en relativ risikoreduksjon dersom du blir vaksinert. Men det et par ting vi skal merke oss her med denne AstraZeneca-studien. For det første så ser vi at den betydelig mindre. Altså 12 000 deltakere ikke en liten studie, men sammenlignet med Pfizer sin, så den jo 3 ganger mindre. Og det betyr at man får mindre tall, færre tall, små tall, og små tall gir også mer usikkerhet. Og det ikke mye som skal til for at disse prosenttallene da blir helt annerledes. Hvis man for eksempel ser for seg at I den vaksinerte gruppen så var det ikke 30, men kanskje bare 20 som utviklet sykdom, og I den andre gruppen ikke 100, men 110, så hadde tallene blitt ganske annerledes, så vi hadde fått godt over 80% effektivitet på denne vaksinen også. Så det ikke mye som skal til før disse prosentene endrer seg. En annen ting som verdt å merke seg, det at risikoen for å bli syk uten vaksine I Astra-studien var på 1,7%, mens den samme risikoen I Pfizer-studien var på 0,88%, altså bare halvparten. Og det må jo bety at den befolkningen som AstraZeneca-vaksinen ble prøvd ut I, hadde en betydelig høyere forekomst, kanskje dobbelt så høy forekomst av koronaviruset, enn det Pfizer-studien ble utprøvd I. Det det også litt vanskeligere å sammenligne resultatene fra disse to studiene, og dermed effekten av vaksinen I disse to studiene. En annen kuriositet ved denne AstraZeneca-studien var at en del av de britiske deltakerne som var med I studien, de fikk ved en feil en for lav dose av vaksinen ved den første doseringen, altså ved den første vaksineringen, mens de fikk den normale dosen etter 12 uker. Og når man da ser på effektiviteten I den gruppen, så effektiviteten plutselig opp på 90% for denne vaksinen her. Det litt vanskelig å forstå. Det litt rart at en lavere dose ved første dosering skal gi en betydelig høyere effektivitet enn to normale doser. Og jeg tror, altså dette igjen et uttrykk for at det veldig små tall, og det ikke mye som skal flytte på seg før man får helt andre prosentandeler. Men det kan godt hende at den virkelige effektiviteten for denne vaksinen ligger nærmere 90% enn 70%, eller kanskje et eller annet sted midt I mellom. Det vet vi ikke helt sikkert ennå. Og dessuten så har også tidligere studier av AstraZeneca-vaksinen vist at den utløser like stor immunitet I kroppen blant alle aldersgrupper som har fått vaksinen. Så det grunn til å tro at den fungerer godt, og at den gir en immunrespons, men tallene I studien har bare ikke vært så høye som man har ønsket. Men likevel, 70% ikke lavt, og man skal huske på at 70% beskyttelse uendelig mange ganger bedre enn 0% beskyttelse, som jo den beskyttelsen man får hvis man ikke vaksinerer seg I det hele tatt. Og hva så med disse bivirkningene som det har vært rapportert om fra for eksempel Sverige, hvor plutselig mange helsearbeidere har blitt hjemme fra jobb. Vel, det ikke slik at de bivirkningene som har oppstått der nye eller ukjente eller mye kraftigere enn det som ble rapportert I studiene. Det faktisk akkurat de samme og den samme raten sannsynligvis også. Men det som greia her at nå det så utrolig mange som får vaksinen på en gang, spesielt blant helsepersonell. Man prøver å vaksinere så mange som mulig på en gang, innenfor kort tid. Og da det også mange flere som utvikler bivirkninger innenfor denne korte tiden, og da blir borte fra jobb. Så grunnen til at man har bremset opp med vaksineringen I deler av Sverige for eksempel, det ikke fordi vaksinen så farlig, det mer det at av driftshensyn, at ikke for mange skal bli borte fra jobb på en gang.
slik at man ikke klarer å drive sykehuset. Så derfor så prøver man da å spre det litt mer ut i tid. Og så det jo slik at det ikke bare effektiviteten til en vaksine som avgjør om det en god vaksine eller ikke. Det mange flere faktorer som med på å bestemme det. Selvfølgelig, altså evnen til å hindre sykdom, det noe av det viktigste med en vaksine, altså effektiviteten, så det skal med i vurderingen. Men det også andre ting. Evnen til å hindre smittespredning, for eksempel. Hvor lenge effekten til en vaksine varer. Hvor god den mot ulike mutasjoner som nå også kommer. Hva bivirkningene? Hvor lett det å produsere vaksinen i stor skala? Hvor lett det å transportere den, lagre den, distribuere den, og hvordan holdbarheten? Og ikke minst, hva prisen, og hvor mange land i verden har faktisk råd til vaksinen? Alle disse tingene også med på å avgjøre om vaksinen god eller ikke, og på de fleste av disse spørsmålene her, så har vi bare ikke svarene foreløpig. De svarene vil vi få etter hvert, og jeg tror det alt for tidlig til å felle en dom over hvilken vaksine som best, og hvilken som en A-vaksine, og hvilken som en B-vaksine. Det får vi svar på mye senere. Og så det også slik at studier en ting, og selv om disse studiene passe store, så det jo ganske små sammenlignet med den virkelige verden og utrulleringen av vaksinen til millioner og millioner av mennesker. Jeg tror nok vi kommer til å få ganske annerledes tall etter hvert som vi får tallene fra den virkelige verden, hvordan det har gått med utvikling av sykdom, hvordan disse vaksinene har beskyttet mot smittespredning, hva bivirkningene har vært. Dette vil vi få mye mer informasjon om etter hvert, og vi vil nok ha et mye klarere bilde av hvilken vaksine som har vært best i kampen mot denne koronapandemien. Så til slutt spørsmålet, hvilken vaksine skal du ta? Vel, mitt svar til deg det samme svaret som jeg har til meg selv. Jeg tar den vaksinen som jeg får tilbud om, fordi det den vaksinen som tilgjengelig når jeg får tilbudet. Og jeg synes at du kan være trygg på at den vaksinen du kommer til å få, kommer til å være god. Disse vaksinene har vært gjennom omfattende studier, de har vært gjennom en rekke kontrollinstanser, og når helsemyndighetene og fagfolk anbefaler dem, så i hvert fall jeg trygg på at dette gode vaksiner, og jeg lytter til fagfolkene. Og jeg har fått tilbud om å få AstraZeneca sin vaksine, den skal jeg ta neste uke, og ja, YouTube-video kommer. Og jeg vil bare anbefale deg å ta den vaksinen som du får, og det viktig at flest mulig av oss tar disse vaksinene, om det den ene eller andre, slik at vi etter hvert kan få slutt på denne pandemien her, og igjen gjenoppta våre vanlige liv og våre normale samfunnsliv. Det var det altså om disse vaksinene her. Håper du ble litt klokere. Det var litt tall og statistikk oppi der, men jeg tror det lurt for å illustrere hva det vi egentlig snakker om. Abonner gjerne på kanalen min hvis du vil ha mer slik informasjon, og vi ses igjen en annen dag. Ha det bra, ta vare på deg selv.